go. Det var en mild grønnsåpe, og grønnsåpe litt for sterk. Din er det. Så det? Takk. Fint vær, litt vekslende. Det dag to, og vi på vei til Geiseren. Oppe i Grong i fjellet her. Og vi akkurat nå vi med, hva det heter? Holmkjønna heter det. Og vi skal gå fra Holmkjønna og opp Skaret forbi Blåmurkjønnen og jobbe oss over og komme oss til Geiseren. Eller Geiseren. Så akkurat nå så sitter Sondre sitt fast. Han kom seg løs nå. Jeg er sikkert klar for å gå igjen dem også. Så vidt jeg vet, det ingen som har fått noe fisk. Men vi har egentlig bare gått og gått og gått. Vi har ikke gått så veldig langt heller, men vi skal gå litt til. Så kommer vi oss inn i det området som vi tenkte skulle komme oss inn til. Men det er veldig fint sted da. Så da må vi vlogge litt. Så elendig. Vi skal til et vann. Det blir bra. Langs med fjellet her, ja. Så går det en sånn stripe, sånn som en sånn fortau nesten. Ja, ja, ja. Jeg tenker bare på Gandalf fordi når de skal over fjellet. Ja. Hvis det hadde snødd i tillegg, så hadde det vært... Det er faktisk sant. Det var gøy.
sjøen, men litt for varm på dette her, så kan jeg ha luft. Litt sånn som mask? Ja, en maskepose. Du jo liksom litt sånn oppfinner type. Hei gutter! Var det bra? Ja, jeg tror vi tok litt forskjellige veier, tror jeg. Ja, vi går ferdig forskjellige siden. Du hadde ikke fisket i nede i elva nå, eller? Elva var jo... Så gikk jo 50 meter ned på hver siden. Ja. Så var det på seg husstand imellom. Ja. Vi var innom... innom midtre. Øvre. Om øvre? Helt i enden der. Ja, dere var innom der? Helt i uthuset der? Ja, for det var liksom rett bak der vi sto egentlig. Ok. Det var ikke langt ned der. Nei. Det var ikke skiten da. Det var jo så fint her. Ja. Det var en fin dal det. Ja, veldig fin. Her kommer det en lavvann. Så får du på film. Der den bort ved leir. Vi har litt igjen å gå. Ja. Ja, fint. Det bra. Ta seg en vandresnus. Det var da. Få se, vi igjen mot meg. En. Vi havner nok på ni. Ja, da vet vi det. Da vet du hvordan en bokøvet ser ut. Det en såkalt bokøvet. Er det noe med en kniv? Med et par av disse vi har. Se der, jo. Kommer sånn her. Men jeg tror... Ja. Holder det går. Ja, jeg tror det. Sånn er det. Da. Nå må det bål her. Ja. Det var det. André, har du heter verdens dyreste krydder. Hvilket land har gulasj som nasjonalrett? Er det Bulgaria? Ungarn? Ja. Det er godt med gulasj. Det piner det så godt. Hvilket type kjøtt brukes i tradisjonelle wienerschnitzel? Svin. Hvilket svin? Nei, det ikke svin. Det kjøkling. Nei. Det hund. Nei, det ikke svin. Kaf. Kaf. Storf. Kaf. Kaf. Ministorf. Kalv. Kalv. Ja. Kaf. Thank you.
Har du det gøy? Jeg har det veldig gøy. Bra. Ja! Satan, 32! Fy faen! Åh, slått! Ja, det smart! Sensitiv. Jeg følte ikke det. Det ikke det man kaller her sensitiv. 10% på. Det var greit. Det var noe å være til. Det er noe for meg å lage, da. Det ble 2 poeng. 2 poeng. 3. Skal vi ha stillinga? Ja da. På siste plass med 164 poeng. Dog. Sindre Dog, høyt og litt. På neste siste plass med 217. Minus. Ah. Andre dritt. På tredje plass med 282. Minus. Minus. Andre plass, 242. Andre. Fitt, du vant det med Vegard. Vant det? Vegard vant med 264. Hei! Bra poeng. Unen Jatsi. Kongen av kongen. Jeg er kongen av kongen. Ja, du redder deg inn i begynnelsen der. Med bonus og 70 points. Jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Det er viktig å spille. Jeg la oss få gang på noe spagg, og så går vi ut og fisse til langt på natt. Ja. Ja, nå skal vi bare fisse til langt på natt. Ja. Få gang på noe spagg. Jeg føler det er varmt i magen. Jeg føler det er spist i hele dag. Jeg føler det ikke. Men. Men du er ikke flau for noe spag. Ja, men det tar tid. Nå er det jo snart tida. Nå er det bedre. Vi har jo tida. Så tar oss tida.
Nei, jeg hoppet også, den så stor ut. Den gjorde det. Ikke? Ja, så fet og fin. Ja, den 900 spåret. Gratulerer. Og du tok den på? Svart. Ah, kiss!